Ja, folkens. God dag, lenge siden. Ikke blitt så mye video den siste tida egentlig, men nå er jeg tilbake i Danmark igjen. Så da må en jo naturligvis filme litt. De av dere som så videoen fra i fjor, bukkjakta i fjor, så skjøt jeg en liten bukk første morgenen, og jeg skal inn i det samme tårnet nå da. Jeg er alene her nå, så jeg kan velge fritt, og det er liksom et tårn som er... Hvis jeg kan velge tårn og vinden tillater, så går jeg inn der som regel for et veldig fint sted. I dag blåser det ganske mye. Det er 29 grader stod det på bilen ute, så det er forferdelig varmt, men det blåser. Så jeg tipper at dyra er i bevegelse utover kvelden. Men jeg tipper det blir ganske nær inn på solnedgang før ting skjer, antagelig. Temmelig bra med vind, så det beveger seg en del uti her sånn. Og verre har det vært. Så varme og vind, da er nok... Jeg vil tippe dyra er litt irritable, så jeg håper de kommer i bevegelse i løpet av kvelden. Jeg skal filme opplevelsen så godt jeg kan, og dele med dere. Så for jeg ønsker meg lykke til. Jeg må smyge meg inn i tårnet her inne, så får vi se. Jeg har klokka 6:15 cirka på kvelden. Når vi kommer ned her sånn, så kommer vi ofte sånn i 12-tida, og så surrer en rundt litt, tar ting fra diverse... Når en pakker til disse turene, så stapper en ting i en kasse, og så putter en tilbake i bilen. Så organiserer en litt, putter ting i jaktsekken, gjør seg klar liksom, og gleder seg litt når en er kommet ned her. Og så sover en litt, og så går en ut sånn i 6-7-tida. Men i kveld, som sagt, så tror jeg det blir sen aktivitet, så jeg så ikke noe stort behov å være ute, noe særlig før 7. Vi får se. Det skulle ikke ta så veldig mye mer enn en time før ting begynte å skje. Så i hekken på høyre side her sånn, så kunne jeg se at det var et rådyr, og det var en bukk. Så jeg hørte det først komme inn gjennom skauen, at det raslet i lauet i noen sekunder, og så jeg bukken gjennom hekken. Så etter hvert så begynte jo han å flytte seg oppover langs hekken, og da var det bare å få snudd kamera og få gjort seg klar. Skuddet, det var godt det. Nå strever jeg sant nok litt med å finne den igjen i kamera her sånn, men som vi skal se så gikk han ikke noe mer enn små 25 meter, og han var bare på beina i noen få sekunder etter skuddet. Så dette var et dobbelt lungetreff, så treff i begge lungene rett og slett. Veldig effektivt skudd. På dagen, et år, samme tårn. Ja, det var veldig spennende, folkens. Den bukken kom jo... Som vi så kom han jo først ut, eller hadde tenkt å komme ut
foran meg her sånn. Så vet jeg ikke om han ble usikker på et eller annet, eller om det var mer som gjorde et eller annet, men han valgte i hvert fall å gå parallelt på andre siden av hekken her. Så en liten ommøblering oppi tårnet her sånn, så fikk jeg snudd meg og fikk snudd kamera. Og så det jo som skjedde da. Han kom ut, stoppet for å klø seg, takk og lov, for det var helt i det siste sjansen jeg hadde å skyte der. Og så fikk jeg av gårde i bilen. Klokka 20.55, den over en time igjen av skytelys. Det hadde jeg ikke ventet. Jeg hadde tenkt at dette skulle være helt i siste øyeblikk, men sånn var det ikke. Så nei, jeg må bare være fornøyd med alt det som skjedde nå. Kjapp høyregning. Dette er det 20. hjortevilt jeg feller med en bue. 19 rådyr. Sånn, folkens. Så, må få slengt frem med litt utstyr her. Det er jo historien som så at tårnet jeg satt i er der. Bukken så jeg først bak rattet der. Så kom han gående ned her sånn. Her begynte jeg å ane at her blir det kanskje ikke noe skudd, men så stoppet han for å klø seg akkurat i det siste mulige vinduet. Og da fikk jeg inn en pil. Og det er jo da på det tidspunktet her at jeg hadde senket skuldrene, og hvis jeg ikke hadde sett han ramle da. Så må en jo dokumentere dette her, naturligvis. Skal vi se. Nå vet jo vi at boken ligger, og han har ikke reist seg og begynt å løpe nå heller, så jeg kan... Men det er litt gøy det å følge blod. Det er jo som ettersøksjeger, så synes jeg jo det er veldig lærerikt. Så vi ser om vi kan finne noe blodsprut her da. Det er veldig vanskelig på så kort gress. Og særlig sånn helt i skuddet, for at da er det som regel ikke råk å komme ut så mye nå. Så der er det blod. Her er det godt. Der er det blod. Blod i gresset her. Og blod på vegetasjonen. På lau. Her er det en del blod. Og her er det en del blod. Her har han snudd litt, tror jeg. Og ja, det er sant det. Her ligger en liten nivråbukk. Eller Holtegård-bukk. Faktisk en fin liten bukk. Ja, folkens, så dere hva som skjedde. Situasjonen kom jo veldig brått på. Jeg hørte dyret komme inn i hekken der jeg så det først. Og så, ja, alt som skjedde etter det gikk jo temmelig fort da. Alt var over bare på et par minutter. Så, det var en fantastisk kveld. Det er første kvelden av turen, så jeg har enda noen kvelder igjen. Det er 12 i dag, og jeg skal jakte 13., 14. og 15. Så mange fine økter foran oss. Så jeg er bare så utrolig takknemlig for at dette gikk som det gjorde, og at situasjonen kom som den gjorde, og at resultatet ble som det ble. Så takk for at dere var med på det, folkens. Jeg håper dere synes det var artig å være med i tårnet i kveld. Nå må jeg tilbake og få slakta rett og slett, for det er varmt ute, så jeg har ikke så veldig lyst til å la den her henge til i morgen. Så jeg tror rett og slett å skjære den ned i kveld, og så få lagt den på kjøleinen og slikt nå, for å modne nå i 25 grader til langt på natt, liksom det har ikke jeg så lyst til. Så, ja,
takk for at dere var med på tårnet nå i kveld, så får vi se hvordan resten av turen går da. Men jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Kunne ikke gått bedre, og ja, nå er jeg jo, jeg har fått boken min. Resten av kvelden gikk ganske rolig for seg. Det ble litt hasteslakting på grunn av fluer og sånt. Og bukken, han følte nok at han hadde noe usagt, for når jeg holdt på å flå, så hang han etter kjeven, og når jeg prøvde å flå skinnet bakover, så løsnet han ifra taket, og så fikk jeg geviret i skallen så det sang. Deilig, men uforglemmelig om ikke annet. Da ble det med det på radiofronten, men jeg fikk besøk av en annen krabat på post. Dette er en mårhund. Det er en sterkt uønsket svartlista art som kan felles da under annen jakt, hvis en får anledning. Og får en anledning så skyter en. Dette er en art som kan etablere seg veldig fort og gjøre veldig stor skade. Ikke veldig mange som har felt sånn med en bue, så det var en spennende opplevelse. Vel, den danske bukkjakta er over for denne gang. Det var en fantastisk fin tur, med gode venner, godt samvær. Og tusen hjertelig takk for at dere så videoen. Så håper dere husker på å abonnere på kanalen. Så skal jeg love at det ikke skal bli så lenge til neste gang. Vi prekas!